Hei sånn sammen, og hjertelig velkommen til en helt ny episode med Disney her i dag. Det jeg tenkte nå, for nå ligger alle barna og sover, fordi de holder på å stupe av utmattelse. Så de ligger alle sammen og sover nå. Der våkna en av dem. Men det, ja, nå våkna alle sammen, for nå tror jeg det monster her igjen. Å Gud, når er bestemann... To dager igjen. Ok, vi fortsetter med å få fullført litt ting her. Du kan gå på do. Åh, kan dere slutte? Du... Hvorfor er du sint? Sendt på gangen. Å bli plaget til timen er ille nok, men å få problemer for det tillegg er ekstremt irriterende. Ok. Du skal bli venner med to voksne og komme til nivå 10 i sosiale ferdigheter, og han skal komme til nivå 5 i mentale ferdigheter, så da kan du gå og spille, men det kan han ikke gjøre fordi han kjeder seg. Kan du slutte? Hvordan kan jeg få han til å slutte å være anspent? Har vi råd til en TV? Altså, det jeg tror jeg kanskje vi gjør her, at vi selger den. Og så... Hvis bildet kan reagere i dag, takk. Går vi under elektronikk og TV, og så kan vi ta den her. Mer enn bra nok det. Og så går vi på overflater, og kan vi ta inn et sånn lite bord. Jeg ser hva jeg driver med her. Det kan jeg ikke sette det. Hvis jeg setter den... Ok, det gikk ikke. Hvis jeg setter den der da. Det kan jo funke. De klossene her kan vi jo slette, for de trenger vi ikke lenger. Jeg tror ikke at det er noe... Jo, det er jo en ny toalett da. Sånn, da er den i orden. Da tror jeg ikke det var noe mer jeg trenger i bygningen akkurat nå. Men da kan du gå hit og se på TV. Sepp! Og du? Kan du da ta... Bli bestevenner? Og så skal han komme seg litt opp i sosiale... ferdigheter. Kan du da gå og trene på den? Hva er du redd for? Redd for monstre? Greit. Prosit skal leke på et lekestativ mens du er leken. Ok. Er det det siste som er igjen på ham? Nei, ah, det er bare det første! Åh. Oh. Ta en dusj, og så kan vi se om det er noe mat i kjøleskapet her, for han er sulten. Det var vi ikke. Jeg tror ikke det er ett stykke, så vi kan ta det. Det går helt fint. Og så kan du se på gjeldende kanal. Kan du slutte å snakke med han? Minsen trenger moro, og hun... trenger egentlig søvn. Jeg tenker at i morgen, altså i morgensyndag, så inviterer vi Morten over, fordi jeg kom plutselig på at Snøhvit og Morten er jo fortsatt ikke gift. Og hun trenger sosial, og hun trenger moro, så da får vi gjort det samtidig. Du? Hva skjer med deg? Du må gå på do, du. Du må krise ille på do. Og så kan du ta et kjapt måltid, frokostblanding, hva du vil, bli kjent med Prosit, og se på verdens kulturnettverk. Den er grei. Men jeg tror nok at etter at du er ferdig med det, så kan du gå og legge deg. Prosit trenger å dusje, kan du gjøre det. Og så trenger han mat, ta et kjapt måltid og frokostblanding. Minsten trenger mer mat. Oi, ikke åpne, men
Ta kjapp måltid og frokostblanding. Og etter det så trenger hun egentlig bare å legge seg. Så kan hun da gjøre det. Men i stedet for at jeg skal sitte her og gjenta hva jeg gjør, så tror jeg kanskje at jeg bare tar og klipper til, til det er en ny dag. Ok, nå ringte jeg telefonen her, og det kom opp. Hva er kjærlighet? Vi fant et usendt kjærlighetsbrev fra sinnetagen til læreren hans dag. Ikke alle for safte saker, men vi tenkte bare å fortelle det. Han har store problemer. Søtt, men upassende, vi snakkes. Vet du hva, jeg tror jeg kommer til å velge den siste. Det var veldig søtt, men det var også veldig upassende. Og vi snakkes senere, rektor. Det ga økt følelsesmessig kontroll, men redusert empati. I mellomtiden, mens vi har ventet på hele karusellen her, så har Grilla reparert vasken. Og det jeg tenkte her nå, var at vi skal da invitere over Morten. Invitert til å henge sammen her. Skrubbsulten også, så vi må egentlig få spist litt også. Morten Jakobsen kommer straks. Den er grei. Kan vi tømme søpla mens vi venter på ham? Han er her vel egentlig allerede. Burde i hvert fall være det. Ja, han var der. Så han ikke... da kan du... Klem kjærlig! Og så kan vi egentlig bare gå og gjøre det her. Fordi hun trenger moro. Og så... Hvorfor? Og jeg tror jeg vet hvorfor. Fordi jeg har vel låst døra, tror jeg. Oi, hva skjedde her? Ja, sånn går det. Lås opp. Jeg låste døra, sånn at ingen andre skulle komme inn her. Så den måtte jeg da låse opp, sånn at Morten kommer seg inn. Ja, jeg gidder ikke å sitte og se på det, så jeg bare klipper til det skjer noe litt mer spennende. Skal minsten invitere Brylle, som går i klassen? Jeg har lyst til å si ja, men jeg har også veldig lyst til å si nei. Ja, greit da. Ja, men Brylle kom... Nå har de fått... Greit! Åh! B... Går en pause. Han har bare lyst til å ha på seg bjørnedrakten. Greit. Hvordan går det med... Få en A på skolen? Han er ikke så veldig langt unna. Du kan gå og ta deg litt mat, og så kan du... Sepp! Du da! Bli venn med to voksne. Hvis jeg bare snakker litt med... Diskuterer interesser. Jeg burde egentlig stikke noe. What? Stikker han av seg selv? Jeg tror det er første gang det noen gang har skjedd. Snøhvit skal få lov til å fortsette å skrive. Da er det jo en ny bok. Da kan vi ta en barnebok. Kan vi fortsette å skrive sagen om Blubberway. Bli venn med to voksne. Klapp grevlingen. Vi skal se sagaen om Blubberwell. Nei, du vet hva? Jeg har en litt morsom referanse her. Den personen som... Ja, altså, du kjenner deg igjen, du, som, det er en litt intern vits, så jeg skal ikke gå så innmari på det. Men, masete pineline, og katten Pondus. Skal vi se, hva skjer her nå? Nei, jeg orker ikke ut noe sted, fordi han trenger en dusj. Er begge dusjene i blod? Det er noe, det er det. Filleren!
Ja, men det jo han som igjen I dusjen. Dough. Jeg skylder på at jeg sliten nok til jobb I dag, så hvis jeg sier mye rart eller gjør mye rart, så beklager jeg. Jeg løp ut av døra som halv... Nei, den var vel nærmere 10 over. Kan du slutte å blinke så fort, eller? Ja, jeg bare gjør sånn. Litt sterkere lys, men da slutter den å blinke så innmari. Men I hvert fall, jeg har vært ute I hele dag. Både for ærender og jobb, så det har vært en lang dag, for å si det sånn. Der gikk det på do. Flott, flott, flott. Og så kan du ta deg litt mat, og så kan du se på gjeldende kanal. Søvnig, hva driver du med? Lekser. Kan du, hvorfor kan du ikke vaske den? Åh. Dusjen ødelagt. Og så du sulten, så du kan ta deg en person. Og så kan du se på gjeldende kanal. Du trenger fortsatt å jobbe med sosiale ferdigheter. Så du skal trene på snakking. Jeg burde egentlig stikke nå. Takk for at du var sammen med meg. Jeg hadde helt glemt av å ta med deg her, skal jeg være ærlig. Så... Sorry! Og jeg hadde glemt at du var her også. Sorry! Kan du gå og ta et kjøpt måltid, frokostblanding, og så kan du gå og legge deg etterpå. Flyggen! Kom til nivå 5 I sosiale ferdigheter. Kan du spille med Kabir? Og så Prosit har lagt seg, den grei. Og Ninsen trenger mat. Ta et kjapt måltid, frokostblanding, og så kan du se på TV. Se på gjeldende kanal. Snøhvit, hvordan går det med deg? Helt fint. Der har hun skrivet ferdig maset til... Jeg husker ikke hva boka heter, jeg skal være ærlig. Maset til... Å, herregud, så pinlig. Der var boka ute I den store verden. Kan du da gå og reparere den dusjen her? Og så... Du... Ja, det var du som skulle ha A på skolen. Men du kan gå og legge deg. Du kan tjene for deg med mat. Lystig fortsatt trøtt. Så det Minsten som neste mål her. Ja. Men igjen, jeg tror jeg kanskje skal klippe til litt senere. Der kom det monster igjen. Åh. Hver eneste natt, altså. Sønny legger oss over, fordi hun jo venn med monsteret. Jeg glemmer å skru på den lyset hele tiden, fordi det blir så lange pauser, så jeg bare skruer den av for å spare batteriet. Så glemmer jeg å skru den på igjen. Kan du gå og bruke den? Lystig kan bruke den, og så kan du gå og ta litt frokostblanding og sapp. Du, oi, du må skikkelig på do. Kan du bruke den? Kan du komme deg ut derfra? Get out! Kan du gå på do? Og så må han spise litt mat. Og så trenger han moro. Se på gjeldende kanal. Da begynner skolen om en times tid. Han må på do, kan du gå dit? Og du trenger mat, så det på vei til å gjøre. Det Sinataggen som trengte en A på skolen? Ja, stemmer. Kan du da... Ja, han sitter og gjør lekser. Klott. Han ferdig med det. Det da ekstra lekser han driver med der nå? Det det. Du skal ikke være slem mot broren din. Ja. Men altså, jeg tror at jeg klipper til det ferdig, fordi jeg lovte jo at vi skulle få de to til å gifte seg, så jeg må nesten holde det I hvert fall. Å, herregud, det her tok lang tid. Jeg tror det tok rundt et kvarter, og det gikk ikke fremover, men så derfor
Les konsentrert på den A-en i dag. Nå har jeg glemt å skru på denne her igjen. Å, herregud! Er det mulig å ta så lang tid? Men det vi da kan gjøre er å invitere Morten til se, for nå kjenner jeg at nå er jeg lei også. Nå er jeg så utrolig lei. Kan vi dra på vondt spøkegodse? Ta med deg Morten Jakobsen. Nå må jeg bare ta en pause fra det spillet her, fordi altså, sånn seriøst, jeg ganske sikker på at når jeg så på fordi jeg har en sånn liten sånn innspillingsklokke. Dere må huske å trekke fra tiden i forhold til klipping og sånn. Men når jeg sa i sted at jeg skulle klippe, så var den på 27. Og nå er den på snart 44. Så ja, det sier litt om hvor treigt det her er. Åh, jeg blir så lei! Jeg blir så innmari lei! Altså, jeg har ikke ord for det nok. Jeg blir skikkelig lei. Så det er derfor jeg da valgte i forrige episode å bare jukse her, fordi det her orker jeg ikke. Hva skjer her nå? Hva slags lyd var det? Ok. Fine. Leser du konsentrert? Fint. Fint. Kan vi gå ned hit her? Gå hit sammen. Kommer dere, eller? Og så kan du skifte over til formelt. Kan du skifte over til formelt? Hallo? Hallo? Kan du skifte? Jeg blir så lei! Å, herregud! Sånn. Og så bli gift med Morten Jakobsen. Ja, da skal det selvfølgelig henge seg opp igjen. Ducky ball. Skiva suba. Oh. Shuna bunny. Mumsy kane. New yapa plefa. Inu amu. Oh, brushu. Shana Ripalinga, the road of the Binu. Ciao. Nei, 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 no, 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 no. Sa jeg no, fordi jeg mente no også. Men vet du hva, da tror jeg kanskje at jeg takker for meg her nå. Da ble det gift. Jeg holdt egentlig litt på å glemme det, skal jeg være ærlig. Rett på sjakkbordet, det er helt i orden. Men jeg håper i hvert fall at dere har en riktig fin dag videre, og så ses vi igjen senere. Ha det bra!